Hallo, da skal vi se på oppgave 662. Vekten til nyfødte jenter er normalfordelt med forventningsverdi 3,5 og standardavvik 0,48. Hvor stor andel av nyfødte jenter veier mellom 3 kilo og 4 kilo? Dette her må vi finne ut av med GeoGebra. Da skal vi åpne, vise en sannsynlighetskalkulator. Den er alltid så langt unna. Må få den fri. Ja, gi meg den fri. Sånn, der. Normalfordelt. Greit. Forventningsverdien er 3,5 og standardavvik 0,48. 3,5. 3,5. 0,48. Der har vi fordelingen av jenter. Så noen kan ha 5 kilo testosvekt. Det er ikke uvanlig det, men det er bare veldig lite sannsynlig. Noen kan veie så lite som 2. Jeg veide 2 kilo. Så det er ganske lavt ned. Så det er 3,5 som er forventningsverdien. Greit. I oppgave A. Hvor stor andel av nyfødte jenter veier mellom 3 kilo og 4 kilo? Skal vi se på det. Stor andel. Da tar vi den i midten. Mellom to verdier. Nå må jeg tenke meg om. Mellom to verdier. 3 og 4. Var det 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 var? 3 og 4 kilo. Så 3 kilo og 4 kilo. Så det er 70,2% som ligger imellom de to vektene der. B. Et barn har lav fødselsvekt. Lav fødselsvekt hvis det veier mindre enn 2,5 kilo. Hvor stor andel av nyfødte jenter har lav fødselsvekt? Ja. Hvis det er under 2,5 kilo, hvis x-en er mindre enn 2,5, det er da 1,86% som ligger inni her. 0,0186, det betyr 1,86%. 1,86% av jenter har lav fødselsvekt. Så spør de i oppgave C. Hvor mye må en nyfødt jente veie for å være blant de 10% som har høyest fødselsvekt? Så da skal vi finne hvor mye. Vi må først finne arealet 10%. De høyest fødselsvekt, er det ikke det det var? Høyest fødselsvekt, så da gjør vi den her. X-en skal være større enn noe. Så 10%, dette er omtrent 3% her. Så da må vi være kanskje på 4,4 da. Nei, det var 3%. Det er lite altså. La oss ta 4 da. Og da er vi på 14-15%. Da prøver vi oss frem til vi finner 4,2. Vi må prøve oss frem til vi finner noe som er omtrent 4,1. Der er 10,56%. La oss ta 4,05. Det var andre veien. 4,15. Nei, det var for mye. 4,12. Ja. 4,13. Ja. 4,115. Der har vi den. Så hvis jenta veier 4,115 kilo, sannsynligheten for at du veier 4,115 eller mer er da 10,01%. Oppgave D. Hvor mye må en nyfødt jente veie for å være blant de 5% som har lavest fødselsvekt? Nå skal vi se på andre siden. Lavest fødselsvekt, 5%. Da vi omtrent her da, på 2,8. Nei, vi det? 2,7 kanskje. 2,7. Ja, vi nesten på 5%. Så vi skal ha et areal som litt større enn det. Vi skal opp til 5%, da må vi litt opp i vekt. Vi prøver 0,75. Det var litt for mye. 0,72. Det var fortsatt litt mye. 71. Der har vi den. 715 da. Nei, 712. Ok.
Hvis du veier 2,712 kilo eller mindre, så du med i da 5% av den fordelingen. Det var oppgave 662.